Hei hei! Jeg er kjempeglad for at du er her med meg i dag på kanalen Det er norsk. Vi fortsetter å lære å snakke norsk. Jeg heter Astrid, og i dag skal vi ha en veldig spesiell og koselig episode. Akkurat nå sitter jeg og ser ut av vinduet mitt her i Oslo. Og jeg ser at den første ordentlige snøen faller. Du vet, den langsomme, myke snøen som får hele byen til å stilne. Alt ser hvitt og rent ut. Det betyr at min favorittårstid er her. Mange sier at de elsker sommer, sol og hav. Men den norske vinteren har noe magisk ved seg som man ikke finner noen andre steder. I dag skal vi snakke om hvordan man overlever og, viktigst av alt, nyter vinteren i Norge og hvordan vi snakker om det på norsk. Etter dagens podcast kommer du garantert til å være klar for en små tolk om vinteren. Før vi begynner, har jeg et lite ønske til deg. Hvis du liker denne måten å lære på, trykk på abonner-knappen og gi videoen en tommel opp. Det hjelper kanalen vår med å vokse, slik at jeg kan lage enda flere nyttige videoer til deg. Og skriv gjerne en kommentar med de nye uttrykkene om vinteren du lærer i dag, slik at de virkelig fester seg i minnet. Takk skal du ha. Før vi hopper ordentlig i gang, har jeg et lite tips til deg som vil få mest mulig ut av denne episoden. Jeg snakker i et litt roligere tempo i dag, fordi jeg vil at du skal få med deg hver minste nyanse, hvert eneste ord og den naturlige rytmen i språket. De uttrykkene vi skal gå igjennom nå, er nemlig slike du vil høre overalt i en vanlig norsk hverdag. For å trene opp både aksenten din og flyten i talen, anbefaler jeg at du bruker shadowing-metoden. Det er enklere enn det høres ut. Her er min anbefaling for hvordan du kan jobbe med denne videoen. Gjenta frasene rett etter at jeg har sagt dem. Det er her magien skjer for uttalen din. Og du, hvis det dukker opp ord du ikke kjenner ennå, er det ingen grunn til å stresse. Jeg har lagt inn oversettelser i undertekstene. Du kan bare trykke på tannhjulet eller CC-knappen, velge ditt språk, og vips så kan du høre på norsken samtidig som du leser betydningen på ditt eget språk. Det er en utrolig effektiv måte å lære på. La oss starte med det grunnleggende. I Norge er ikke vinter bare kulde. Det er en hel kultur. Offisielt er det desember, januar og februar som er vintermånedene. Men for å være helt ærlig, kan det ofte være mye mer snø i mars enn i februar. Og her i Oslo kan snøen ligge helt til april. Drar du til Nordland eller lenger nord, er dette helt normalt. Hva er det første du tenker på når jeg sier ordet vinter? Sannsynligvis ordet kaldt, men vi nordmenn skiller mellom ulike grader av kulde. Det kan være vanlig kaldt, men det kan også være bikkjekaldt, det bruker vi når det er ekstremt kaldt ute. Når det er minusgrader og vannet fryser, sier vi, det er frost. Rundt november starter det vi kaller for mørketiden. Sola står opp sent og går ned tidlig. For noen kan dette virke deprimende, men for oss er det en anledning til å skape kos. Dette ordet kommer du til å høre hele tiden. Vinteren er tid for stearinlys, ullpledd og hyggelige samtaler. Rundt juletider feirer vi også vintersolverv, den lengste natten i året. Og etter det blir dagene bare lengre og lysere igjen. Snø er selvfølgelig nye spesielt. Når den nettopp har falt, er den ren og hvit. Da sier vi gjerne, se, så vakkert det er. Men vær forsiktig, for under snøen skjuler det seg ofte is. I Oslo kan fortauene bli veldig glatte. Glatt er et viktig ord å lære seg. Hvis jeg sier til deg, vær forsiktig, det er glatt ute. Betyr det at du må passe deg så du ikke faller?
Et lite norsk tips, hvis du ikke vil danse på isen som en kunstløper, bør du kjøpe deg brodder. Det er pigger som du fester under skoene. Tro meg, i Oslo er brodder din beste venn, enten du er student eller pensjonist. Den største hemmeligheten. Klær. Du har sikkert hørt det norske ordtaket. Det finnes ikke dårlig vær, bare dårlige klær. I Norge er dette nesten som en lov. Hvis du vil føle deg vel om vinteren, må garderoben din starte med ullundertøy. Gjerne i merinoull. Vi bruker ull rett på huden. Det klør ikke, det bare varmer. Vi kaller dette for lag-på-lag-prinsippet. Utenpå ullundertøyet tar vi på oss en tykk genser, gjerne med et tradisjonelt norsk mønster. Og så må vi selvfølgelig ha tilbehør. Lue, skjerf og votter. Vet du forresten forskjellen på votter og hansker? Votter regnes som mye varmere i Norge, fordi fingrene varmer hverandre. I tillegg trenger vi gode vintersko eller støvler med tykk såle. Jakken eller vinterdress bør være av god kvalitet og vindtett. Kald vind kan fort blåse bort all varmen fra klærne dine. Og her i Norge, så tett på havet, er det viktig å beskytte seg mot trekken. Men vinteren er også en tid for hvile. Når det er snøstorm ute, finnes det ikke noe bedre enn å holde seg innendørs. Vi kaller dette for inneliv. Man kan ta tid for å slappe av hjemme eller på hytta. Jeg elsker å tenne lys, tulle meg inn i et pledd og bare lese en bok eller se på en serie. Mora mi bruker den muligheten for å strikke en til genser. Vi fyrer ofte i en peis. Følelsen av å sitte foran flammene kaller vi for peiskos. Det er en tid for å roe helt ned. Det er helt greit å gå litt i dvale akkurat som bjørnen. Kroppen vår trenger hvile for å samle krefter til våren kommer. Vinteren i Norge er full av lys, til tross for mørket. Vi feirer jul og nyttår. Hele desember er byen pyntet med lys og dekorasjoner. Det gjør atmosfæren veldig festlig. I denne perioden lager vi spesiell mat og drikker gjerne gløgg, en varm drikk med krydder. Det er en tid for å møte familie og venner. Hvordan snakke om vinteren? Nyttige fraser. La oss øve litt. Hvis noen spør deg, hva synes du om vinteren? Kan du svare, jeg elsker snøen. Jeg elsker snøen. Jeg elsker snøen. Eller, det er litt for kaldt for meg. Det er litt for kaldt for meg. Det er litt for kaldt for meg. Hvis du vil starte en samtale i butikken eller på kontoret, kan du bare si: det var kaldt i dag, ikke sant? Det var kaldt i dag, ikke sant? Det var kaldt i dag, ikke sant? Vær er det absolutt beste temaet for småprat i Norge. Vinteren lærer oss å sette pris på varme, lys og kos. Og selvfølgelig får den oss til å glede oss enda mer til våren. Men så lenge snøen ligger i Oslos gater, skal vi nyte øyeblikket. Mitt råd til deg i dag: finn litt tid denne uken, lag deg en kopp varm kakao, tenn et lys og bare lytt til stillheten i vinteren. Prøv deretter å beskrive følelsene dine på norsk, gjerne bare med et par setninger. Jeg er forresten veldig nysgjerrig. Hva er din favorittaktivitet om vinteren? Liker du å være aktiv på ski, eller foretrekker du en rolig kveld med en bok? Skriv til meg i kommentarfeltet, jeg leser alt. Takk for at du var her med meg i dag. Fortsett å øve, og husk,
Hvert eneste steg tar deg nærmere målet om å snakke språket flyttende. Ta vare på deg selv, kle deg godt og så ses vi i neste episode. Ha det bra så lenge.